Vi får dessverre bare en refleksjon siden Victoria dessverre er syk, forfall. Men vi får en god refleksjon fra Tormod Stangland, som er spesialist i barne- og ungdomspsykologi, leder av ambulant akutteam for barn og unge ved Akershus Universitetssykehus. Vær så god, Tormod. Takk skal du ha. Ja, det er jeg som skal representere fagfeltet utenfor, tror jeg. Så resten av verden som ikke er bedt, som kommer for å si noe utenifra, og som ikke er forfatter av boken og ikke trenger å stå inne for noen ting. Hvordan ser det ut her fra min kant? På en måte, alle gode forskningsprosjekter for å vise at en modell virker godt, så må du sammenligne med noe. Treatment as usual, som man pleier å kalle det. Da, alt hva det andre vi gjør som i dette tilfellet er alternativt rett. Så i dag, jeg kommer til dere for å være treatment as usual. Det litt største alternativet som er der for å illustrere kontrasten til forskningsobjektet som har en strålende effekt. Nå har vi allerede sett den strålende effekten beskrevet av betmakerne selv, kan man si det? Betmaker? Betmaker? Nei, det har du sveilet. Jeg hører jo til i ungdomspsykiatrien, en institusjon som ikke er en BET-institusjon, men som, jeg har jo vært fan av dere lenge da, det må jeg si. Jeg kommer ikke som helt blank person utenifra her, for vi har jo jobbet med mye som går i samme gate, som tenker mye av det samme, men som ikke er i nærheten av like proffe som det er. Som ikke er like gjennomtenkte og konsekvente, og absolutt ikke like gode til å forske og undersøke og publisere. Skaffe et fullt rom som dette, av folk som har lyst til å se hva er det dere har gjort nå. Og det er jeg full av begynnelse for et rapport til, så jeg er kanskje mer en lillebror i denne sammenhengen her. I en institusjon vandrer en jente hvileløst fram og tilbake i korridoren i midten. Institusjonen har det med som korridor i midten. Hun går fram og tilbake og fram og tilbake og fram og tilbake hele dagen og er stressa. Så har hun hale av folk bak seg som prøver å få henne til å sette seg ned og slappe av. Kan du ikke pusle spille? Se her, skal vi spille den sangen som vi spilte i stad, den lytter godt. Skal vi se om det er noe spennende å sitte på kjøkkenet. Alle prosjektene som handler om å få henne ut av det dårlige lune. Antagelig av klok erfaring, for man vet hva er i vente hvis hun ikke roer seg ned. Men det er de andres jobb å roe henne ned. Det er de andre som er der på månedsbetaling for å hjelpe folk som har det vanskelig og kommer ut av det vanskelige. Som gjør jobben sin, som gjør en virkelig god jobb i det, og som tenker at sånn, det viktigste vi gjør nå, det er å få henne ut av det dårlige lunet. Det er treatment as usual, ok? En jente som jeg selv kommer hjem til, som sitter på rommet sitt, og som har mye selvmordstanker, har gjort et selvmordsforsøk, kanskje. Og på grunn av det så har de voksne skjønt at her trenger vi noen som kan komme inn og vurdere risiko for at hun her dør i selvmord. Det haster. Hun har det åpenbart ikke bra. Vi trenger at noen finner ut av hva skjer med henne nå. Så de ringer akuttteamet. Tormod kommer inn på rommet hennes, og hun vil absolutt ikke snakke med meg. Hun sitter med ryggen til, skuler, freser. Mine forsøk på å få henne i gang til å snakke om hva er det som skjer med henne nå? Hva er det som gjør at det har blitt så ille akkurat nå? Og ikke minst, hvordan er det med selvmordstanken egentlig? De er null interessert i å ta opp. Og hun forteller meg at jeg er sikkert den 20. personen som har kommet, kanskje den første som har tråkket inn på rommet hennes, helt inn på hennes egne enemerker, uten hun har bedt noe. Hun er den første, nei, jeg er langt ifra den første. Jeg er den første inn på rommet, men det er en lang kø av folk som har kommet og vil forstå hvordan er det å være deg. Og det har aldri hjulpet henne. Hun blir dårlig av det, hun føler seg elendig etterpå,
Hun har aldri opplevd at noen har kommet med en råd som er klart til særlig nytte for henne, som hun har følt at har hjulpet. Det eneste hun ønsker seg fra meg, det at jeg skal gå igjen og la henne være i fred. Det treatment as usual. Det de andres behov som fort blir dominerende i disse sammenhengene. Det ikke så rart. Jeg hører til ungdomsfeltet, og der tror jeg det mye tydeligere enn i voksenfeltet. For vi laget for at vi skal passe på at ikke barn har det vondt. Når noe virkelig skjærer seg i livet deres, da skal vi hjelpe dem å komme ut av det. Så som dere sa også, så vi skal trøste, roe, hjelpe som best vi kan. Det ligger veldig dypt i oss. Og når det barn som er unge i livet og ikke ordentlig forstår situasjonen de i og konsekvensene av hva de gjør, så tenker de enda sterkere at vi kan da ikke bare la barn gå til grunnen. De kan ikke få sitte der på rommet sitt. De kan ikke få dø. Derfor settes veldig sterke krefter i gang når vi kjenner at her det noen som ute av seg, som ikke tåler greiene de står i. Da får vi behov for å hjelpe. Og det jeg synes jeg har sett mange ganger gjennom årene, det alle terapiprosjektene som settes i gang, fordi noen andre vil ha det. Det skjer nok i voksenverden nå, tenker jeg. Nå går du i terapi, hvis ikke går jeg fra deg. Jeg orker ikke mer av dette her. Du nødt til å forandre noe. Så det ingen tvil om at dette her også finnes blant de voksne. Veldig mye behandling utløses ikke egentlig av at den som skal ta imot behandlingen her har bestemt seg for at dette her er jeg. Nå skal jeg betale det som må til. Nå skal jeg gå gjennom hva det nå måtte koste. Fordi jeg har lyst til å bli annerledes. Det folk som får beskjed om at dette må. Ofte får de ikke så veldig klar beskjed om hva de skal gjøre heller. Så de prøver seg litt sånn famlende fram. Og så ender de opp og kjenner at dette hjalp meg i hvert fall ikke. Det var bare kleint. Det var ekkelt å være der. Jeg vil ikke gjøre mer igjen av det. Jeg holder meg vekk. Terapi ikke for meg. Og det det, tenker jeg, som jeg aller best fikk ble begeistret av i boken som kommer nå. Beskrivelsen av marginalisering. Jeg tenkte, ja, det jo akkurat det der. En jenta som går og tråkker inne på avdelingen, og som andre sørger for at vi skal passe på deg. En jenta som sitter på rommet, og har en kø av terapeuter som skal finne ut av hva det feiler henne, som ikke synes hun får noe ut av det i det hele tatt. Vi kan godt kalle det marginalisering. De som har mistet ansvaret for sitt eget liv, som har mistet forutsetningene for å forandre noe, og som har mistet hele troen på at det jeg som finner veien ut av dette. Det et grep vi med fordel kan bruke mer, tenker jeg. Det var et sitat i den boken, som jeg har skrevet ned for å lese til dere ekstra. Som beskriver nå skal jeg selvfølgelig notere meg hvor i boken det står. Tro meg dere, det står i boken et sted. Et menneske, skriver bedforfatteren, et menneske som sliter med psykiske helseproblemer, ute av likevekt. Årsaken til ubalansen som oppstår vil alltid ligge i samspillet mellom individet og individets omgivelser. Vi lever ikke i et vakuum. Dersom personen ikke klarer å gjennomrette likevekt ved egen hjelp, kan hun få behandling i psykisk helsevern. Målet da ikke bare å gjennomrette likevekt, dette det som virkelig traff meg, men også å gjennomrette individets egen evne til å opprettholde likevekt. Det et helt annet prosjekt, det. Vi skal ikke bare gjennomrette likevekten. Vi skal gjennomrette evnen til likevekten. Dersom behandlingsapparatet kun fokuserer på å få gjennomrettet et individets likevekt, vil personen ganske raskt igjen trenge regulerende tiltak. Her ligger faren for avhengighet av ytre regulering, og derigjennom faren for marginalisering. For meg som hører til akuttpsykiatrien, går dette rett igjen, for det angår så mye av det vi holder på med til hverdags. Skal vi være de som avverger selvmordsatferd? Skal vi gripe inn for å stanse folk som sparer på barberblader og gjemmer en liten pose under sengen? Skal vi gi råd til foreldre om at
Nei, ikke la jenta være uten kvelden, til du husker hvordan det gikk sist. Da røykte hun hasj, og så løp hun hyllende I skogen, og var ute og lette etter henne hele natten. Og alle ble helt utslitt av det. Det best hun ikke ute om natta lenger. Skal vi være de som gir råd om at nei, når hun såpass ute av seg som hun nå, så det nok, forstår vi godt at hun ikke på skolen for tiden. I denne perioden her og inntil videre, så må vi bare ha henne hjemme så hun kan få holde seg vekk fra de farlige situasjonene. Samfunnets krav, det at ja, det skal vi. Vi skal vurdere risiko og sette I gang tiltak for å avverge situasjoner som dette. Fagfolken som havner I disse situasjonene ser ofte at her vi med på å gjøre vondt verre. Plutselig så det ikke ungdommene selv som holder ansvaret for å finne veien ut av situasjonen sin. Det vi. Og når noe går galt, hvis det feil barn, det ikke ungdommen selv, det oss. Det vi som skulle ha fulgt bedre med. Det vi som skulle passet bedre på. Det vi som skulle ha grepet raskere inn. Så ender vi opp I en situasjon hvor vi skriver avvik på at her skjedd noe galt. Fordi ungdommen klarte ikke å regulere seg selv ned, og vi fikk en uønsket hendelse. Det marginalisering, det. Særlig fordi når vi vender oss til dette systemet, så blir det helt avgjørende viktig for oss at vi må unngå disse situasjonene, for det jo vårt ansvar, vi skal avverge det. Så når noe går galt, så må vi I hvert fall passe på at vi får skrevet det ned, og forklart vår vurdering, dokumentere alt hva vi har tenkt å sette først. Og så plutselig så det vesentligste I hele prosjektet at vi får skrevet ned dokumentert vurderingene våre I tilfelle noe går galt for de ansvaret som vi har tatt fra pasientene som skulle hjelpe. Da kan vi snakke marginalisering, det der. Men da ble jeg våget påstå at da det ikke bare ungdommen som har marginalisert, da det meg. Så sitter vi her helt ansvarsløse og utmattet på hver kant, alle sånn. For dette prosjektet, jeg tenker denne B-boken en god modell I å avverge. Den viser med all tydelighet at det kan ikke være vi som tar over ansvaret. Didrik stoppet meg en gang da jeg sa noe som liknet her, og sa nei, det ikke at vi tar over ansvaret. Det vi prøver å la være, nei. Vi lar ungdommen beholde det ansvaret og tar det ikke fra dem. Så jeg prøver å øve meg opp etter å snakke med ham om å slutte å si ansvarlig å gjøre. Jeg lærte av Didrik. Jeg tror ikke det står I boken, men det godt råd det altså. Det å ansvarlig gjøre noen, sa Didrik, det antyder jo at de ikke har et ansvar og ikke kan ta et ansvar. Da har vi snudd hele problemstillingen på hodet. Det kan denne boken her løpe oss med. En ting jeg synes som begeistrer meg I den, at du skriver en bok der alle flest sider handler om opplevelsen til de som har vært med på behandlingen selv, som har kjent den på kroppen, kommet seg gjennom den og har noe å fortelle om den. Det sier noe om hvor blikket til betfolkene skal være. Det sier noe om en selvtillit på nettopp å unngå en marginalisering. Om å legge... Nei, unnskyld, jeg håper jeg gjør det. Det utrolig lett. Og da ansvaret ligger der ansvaret skal ligge. Har du gått med en behandling som du fornøyd med, så det rett og rimelig at det forteller du om. Du skriver om det, og at den største plassen av boka, den må gå til de som har kjent dette her kroppen. Så sånn sett så kan man jo si at betboken I seg selv, som involverer så mye opplevelser fra de som har prøvd det, det ultimate anti-marginaliseringsprosjektet. For den har latt ansvaret ligge der ansvaret skal ligge. Jeg kjøpte en bok som jeg tar med til sjefen min. Hun trenger å lese den. Hun som eier institusjonen der folk vandrer frem og tilbake, og vi har folk som prøver å få noen bedre tanker, sånn at de kan roe seg litt ned. Det en institusjon som prøver å gjøre mye av det de har gjort, men som fremdeles en lillebror. Så det godt å ha dere som kan vise frem. Så skal vi ta ansvaret og prøve å gjøre det annerledes. Takk for det.